Vilka klockor? Halv tio. Hej, en hallå. Nu är klockan halv tio. Det är en halvtimme till frukost. Nu är färdig. Men sen när jag spiser frukost nu, så ska vi lägga oss med på sängen. Har du lagt oss omkring nu? Ja. Cool. Lite bort förbi. Ja, jag köpte sukten i dag. Jag vet inte varför. Og så får vi se hva dagen bringer. Jeg vet i hvert fall at jeg ikke skal sola ryggen i dag, for jeg er litt rød der. Og jeg vil ikke bli enda mer rød. Det gjør liksom ikke vondt når jeg sitter eller noe sånt, men jeg bare vet at hvis jeg soler ryggen, så gjør det vondt. Så det skal vi ikke gjøre i dag. Så, we'll see what this day will bring. Ja, der var Miriam. Jeg ser jo ingenting, vet du. En skit. Så nå ligger vi her og soler oss. Og har nettopp badet. Og til alle som kommer til å spørre hvor bikinien er fra, så er den fra To Die For Swimwear. Har du lyst på bikini derfra, så skal du ingenting til for å finne en rabattkode. Det er bare til Google egentlig. Så finner du den. Men den er fra To Die For Swimwear og heter Angel, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Tror du hva den heter? I hvert fall, det er ingen skyer på himmelen i dag, det er helt sykt. Så det kommer til å bli et par runder i bassenget, for å si det sånn. Det blir veldig fort varmt. Jeg har fått lest litt i boken min i dag. Thumbs up for that. Og ja, nå skal vi bare sole oss videre. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Det ser så dumt ut når jeg ikke får ferdig av halsen. Jeg har på meg. Kom igjen, altså. Jeg sier så. Har ikke funnet noe sandaler enda. Nei, men de har bare sånne fake Michael Kors og Dior og Chanel, og det ser så jækla harrig ut. Så nå skal vi i hvert fall ut og spise. Og jeg har veldig, veldig lyst på pizza. For tre i dag. But I need it in my life today. Pizza er det beste du kan. Retten og sletten. Hotellet. Jeg har et par poser med meg, men kjøpte jeg noe i det hele tatt til meg selv? Nei. Det tror jeg ikke det egoistiske hjørnet. Nei, det er veldig gavmilde. Ja, det er greit. Så jeg har kjøpt gave til mormor mi, mamma, søsteren mi og pappa. Men det kan være at vi blir litt egoistiske. I morgen eller overmorgen. For vi har øyne på noe som har veldig lyst på. Så. Igjen, jeg spiller Pokémon. Men... Second
minnefull. Det er jo litt trist. Nei ja, nå er vi tilbake på hotellet snart. Vi har egentlig et ganske sentralt hotell. Selv om det ikke bor, vi bor i Bråket i gaten, det er noe som egentlig bare er greit. Nå får vi ligge her i senga, og egentlig må vi opp til å gå på bare og kose tennene og... Hallo. gå på bare og kose tennene og ta min tid, fordi jeg er veldig, veldig, veldig tydelig ut. Og egentlig kjører vi om på nå og legger oss på. Fordi vi takker. Men det er ganske tidlig. Hvem er du trøst? Er du trøst? Du er ikke noe annet å gjøre det. Trygge. Men jeg sier i hvert fall ha det bra, god natt her, og så...